Velkommen tilbake til en helt ny video. Jeg må bruke autofokus i denne videoen, fordi at jeg greier ikke å stille på det selv. Hvis ikke jeg kan få hjelp på han, Siva er ikke hjemme. Mamma greier ikke, og pappa i hvert fall ikke her. Men i dag så tenkte jeg at jeg skulle ha mine julegavevideoer 2017. Nei, jo, ja. Nå ble jeg litt forvirret her. Min julegavevideo 2017, og jeg gidder ikke å ta den der, jeg tar det ikke for å skryte, fordi det har jeg fortalt før. Men jeg håper i hvert fall at alle har hatt en super jul, og brukt det med venner og familie, og hvis ikke du feirer jul, så håper jeg i hvert fall at du har hatt det veldig bra. Husk opp! Så nå så er det da 6. januar. Det er 2 uker siden jul i morgen. Jeg har ikke fått gjort det her før nå. Jeg har vært veldig usikker på om jeg skulle gjøre det, og jeg lurte på om dere ville ha det, og litt sånn forskjellig. Da kan vi egentlig bare starte. Jeg har fått penger, og jeg har også fått at de har sendt penger ned til Katve, er jeg ganske sikker på. Og så har jeg også da fått det at en unge i Afrika og en unge i Afrika fikk, ja, 2 unger i Afrika fikk en fotball og en skolesekk, er jeg ganske sikker på at det var. Så det ble jeg veldig glad for, fordi jeg trenger egentlig ikke mer enn det jeg har, om dere skjønner. Det jeg trenger er til jeg flytter ut for meg selv. Og det jeg fikk av lillebroren min da, var ildfaste former. Han har ikke kjøpt det selv, det er mamma som har kjøpt, men det er ildfaste former til jeg flytter ut, sånn som man kan lage mat i og sånt. 2 eller 3 stykker. Synes jeg var veldig praktisk. Du, slutt å leke med det! Og så av onkeren min så fikk jeg en powerbank som er ekstremt... Slutt. Som er ekstremt ønsket fra mine, for jeg har aldri hatt en powerbank selv. Og når jeg har hatt det, så har den vært så liten som varer opp til 1 oppladning. Så den her er 6 oppladninger. Det er en som er vanlig lade, og så er det en som er veldig sånn rask lader. Det trengte jeg, og det er faktisk det jeg allerede har brukt. Så fikk jeg av farmor og farfar en søt liten ting til å ha en bromme, eller når jeg flytter ut og ha utenfor leiligheten, eller et eller annet sånt. Det er nisse, og så er det batterier til å putte de lysgreiene her, men de der var veldig søt, og det er sånn typisk farmor å ta alt med nisser som har med det å gjøre. Jeg må bare bytte på forskjellige måter å sitte på, for at det blir ukomfortabelt uansett. Åh, fikk jeg et sminkespeil. Dette er vel fra Enklere Liv. Det er veldig kul, fordi du bare trykker sånn. Ja. Sånn. Så lyser det. Så kan du stille på det, eller at det skal bli lavere styrke, eller høyere. Så nå synes det ikke så veldig bra, fordi at det er veldig lyst på rommet fra før. Men det her funker veldig bra, jeg bruker det sånn å si hver gang jeg sminker meg. Og så fikk jeg 2 sykt viktige ting, som jeg ble så glad for at jeg fikk. Og det her er først en sånn aluminiumsfolie-ting til å ha opp på bilen. Så at jeg ikke skal fryse på is på bilruta mi. Som jeg sliter veldig med, fordi jeg har en gammel Toyota, og den blir kald, når den først blir kald, for å si det sånn. Og så fikk jeg også et trekk til alle vinduene, på en måte, som er et litt topplokk på bilen. For samme grunn, for at det ikke skal fryse, så det var veldig bra. Av pusekattene mine så fikk jeg et lite sånn juletre-lys. Fikk jeg godteri, og så flere sjokoladeplater og kvikler. Men de har spist opp. Fikk jeg den her maska av Glam... Nei, av Glam Glow. Den her maska som er fra Glam Glow. Og den her er den Gravity Med-greiene. Den er altså så dritbra. Du åpner den opp, og der er den. Og det følger også med en kost. Den her er sånn... Jeg har vist den i jule... Den siste vloggen som jeg hadde, men da... Det er liksom... Sølv ansiktsmaske som man piler av. Å, fy søren! Og den lukter så godt, og den er så bra. Og jeg har bare aldri hatt en sånn maske i hele mitt liv. Jeg vet ikke hva den er til. Jeg tror den er til å bare sånn strekke ut huden eller noe sånt. Men jeg synes den er så sykt bra. Så den anbefaler jeg veldig. Og så har jeg fra Lush. Og da fikk jeg Cup O' Coffee, som er en, den er vegan, sånn kaffemaske. Den ser sånn her ut. Den lukter altså så dritt. Ja, åh, den lukter så kvalmt, så jeg har brukt den en gang, og liksom, jeg vet ikke om den gjorde noe mot huden min en gang, fordi jeg synes den bare var så kvalm. Den lukta så sinnssykt kaffe-frappe ting, og jeg ble bare sånn uggen av lukta. Jeg liker kaffe, men den lukta ikke noe godt, så jeg har valgt den ut selv, at julegave, så det er min skyld, men jeg synes ikke lukta var så veldig fint. Så fikk jeg 3 bomber fra Lush. Jeg brukte opp den igjen, og jeg husker ikke hvem det var heller. Men jeg har i hvert fall Intergalic. Så den ser sånn her ut. Lukter dritt godt. Nei! Og så fikk jeg Christmas Sweater. Den ser sånn her ut. Det er sånn regnstyr der. Det er den sånn.
lukter dritgodt ennå. Så fikk jeg også noe mer. Jeg bare har det ikke akkurat her, og jeg fikk en genser også av farmor, men den har jeg heller ikke her akkurat nå. Men, nei, vent. Jeg fikk også en 90 kilos Helly Hansen bag som jeg trenger så grusomt. Jeg har ingen bagger. Kattene mine har tisset på alle. Så jeg er jo jättenøyd med den her. Jeg giller den, og jeg er jätteexcited til å få den i bruk, og... Så her var de julegavene jeg har fått, som jeg har her nå. Jeg er kjempetakknemlig for alle gavene jeg har fått, og som dere ser så er det kanskje litt mer voksne ting jeg har fått i år da. Fordi jeg starter livet mitt. Det blir voksen fremover da. Jeg blir 19 i morgen. Så jeg håper i hvert fall at dere likte videoen, og så håper jeg dere har hatt en kjempefin jul, og at 2018 blir kjempebra. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!